Hallo! Hei og hjertelig velkommen til en ny episode av Til sjøs med Lili og Håse. Hei på deg. Dette har vi gledet oss til en hel uke nå. Vi er jo på tur på Oscarsborg, og ganske snart skal du få bli med på en helt fantastisk omvisning sammen med kommandanten på Oscarsborg. Men før det har vi 3 ting vi har veldig lyst til å fortelle deg om. 3 morsomme ting som vi gleder oss til å fortelle om. Ja, nummer 1 er at vi har en konkurranse på gang her i Til sjøs med Lili og HC. Nummer 2 er at nå nærmer det seg frist for å bestille den beste julegaven du kan tenke deg i jula 2025. Og nummer 3 Vi skal ha en livesending igjen. Håper du har lyst til å bli med på den. Info følger straks. Og først skal det handle om konkurranse. Konkurranse! Hurra! Nå er det på tide. Vi har ikke hatt noen konkurranse ennå. Nei, vi har ikke det. Så nå kjører vi i gang. Og hva går det ut på? Vi har i dag ca. 5000 abonnenter på YouTube-kanalen vår. Og så har jeg tenkt at de skal vi øke, altså doble, til 10 000 før 31.12.2025. Det er 2 måneder på å gjøre det. Ja, men hvis vi er 5000, og alle gjør en skikkelig innsats og verver én, da har vi klart det i morgen. Ja, vi får se. Det blir spennende. Skal vi ta premiene først? Ja, Power, fine elektrokjeden Power, som har kanskje verdens beste service, har sponset oss med produkter. Og det er alt fra førstehjelpsskrin som man må ha i båten. Det er en nødlader, en powerbank, støvsuger for de som liker å ha det pent i båten. Det er en 32-tommer LED-TV, 12 volts. Så nå kan du uppe det tekniske i båten din. Og så er det 2 premier til, og det er luftavfuktere, og det er luftrenser i tillegg, så det er 2 igjen. Og den kan du styre faktisk med wifi på egen app, sånn at du kan følge med. Er det den bak deg? Nei, det er ikke den. Nei. Det er jo Jan sin. Og hva skal til for å vinne? Hans Christian, du kan fortelle. Det er altså så lett. Det er bare å abonnere på kanalen Til sjøs med Lili og HC. Og vi vet at det er veldig mange av dere som ser på som ikke abonnerer, og det er jo i utgangspunktet helt greit det, men vi vil så gjerne at du abonnerer deg helt gratis, og det betyr masse for oss. Først og fremst vil YouTube vise kanalen vår til enda flere når dobbelt så mange abonnerer. Gå inn på kanalsiden vår, eller fotografer den QR-koden som står på skjermen din nå. Det som skjer da er at det åpner seg et lite vindu, og der står det vel, bekrefter du at du ønsker å abonnere, og da trykker du ja. Eller så kanskje det står, du abonnerer allerede på denne kanalen. Hvis du ikke har en YouTube-konto, så må du skaffe deg det. Det er også veldig enkelt. Du som allerede abonnerer på Til sjøs, du er jo med i trekningen allerede. Og når foregår disse trekningene? Vi tar luftfukter nummer 1 når vi har passert 6000 abonnenter. Og luftfukter nummer 2 når vi har passert 8000 abonnenter. Så da regner jeg med at det er vel cirka mandag-tirsdag til uka. Resten av premiene da? De tar vi når vi har passert 10 000. Så gøy! Ja, bli med! Det blir kjempebra. Hans Christian føler vel kanskje at jeg har tatt litt vann over hodet her, men vær så snill, kan vi ikke bare bevise at det her kan vi klare? Nummer 2 som vi har lyst til å fortelle deg om i dag er Fender-trekk med spesialdesignet logo. For 15. november, sånn cirka, er siste frist for garantert levering til jul. Og dette her er jo den perfekte julepresangen til båteiere. Eller kanskje til båten. Kanskje det er du som er i båten og vil gi til båten fra kapteinen, for eksempel. Det er høy kvalitet, det produseres i Europa, det er skikkelig broderi, og ja, du trenger bare å sende meg en e-post også til hc@hcandersen.no og fortelle meg litt om hvilke fendere du har. Du kan gå inn på nettsiden vår, Lili og HC, og lese om hvilke mål som trengs for at vi skal kunne lage dem helt riktig til deg. Og du kan altså brodere hva du vil, bortimot. Det kan være logoen til båten, det kan være logoen til båtnavnet hvis du har det, og hvis ikke du har det, så kan vi hjelpe deg med å lage noe. Så Fender-trekk, sikre deg årets beste julepresang, ta kontakt før 15. november. Send en e-post i dag, så er vi i gang. Jeg gleder meg til å høre fra deg. Så gøy! Da har vi kommet til det neste punktet, og det er livesending. Livesending, det er veldig lenge siden vi har hatt det nå. Alt for lenge. Ja, så vi har tenkt å ta 2. november klokken 18. Det er på søndag. Søndag 2. november.
Begynn med en gang nå å skrive ned spørsmålene dine. Send dem i en e-post til adressen som står på skjermen. Vi gleder oss til å høre fra deg. Livesendingen vil jo bli liggende på kanalen, så du kan se den senere. Men husk, du må sende inn før 2. november klokka 18 hvis du skal få mulighet til å få svar på spørsmålet ditt. Hvis ikke du spør underveis i sendingen, da. Ja. Jeg tror vi skal bruke veldig mye tid på å snakke om konkurransen. Ja, det er mye annet spennende også å fortelle. Nå skal vi tilbake til Oscarsborg. Festningen i Drøbaksundet, hvor man altså skjøt og senket Blücher 9. april 1940. Det var denne karen, oberst og kommandant på festningen Birger Eriksen, som ga kommandoen. Vi var jo og spiste pizza på spiseriet i forrige episode. Nydelig mat, fantastiske mennesker, og hvem dukket opp der? Jo, kommandant Per Egil Grimstad, kommandant og museumssjef på Oscarsborg i dag. Og så var det, jeg tenkte egentlig at han bare skulle bruke 2 minutter på å fortelle litt om noen ting som jeg var veldig nysgjerrig på. Og det skal vi få se nå, men det ble ikke 2 minutter. Det ble en hel spesialepisode. Jeg håper du hygger deg med vårt treff med kommandanten på Oscarsborg. Dette blir en helt spesiell omvisning på festningen. Det her er jo havnefortet, det eldste fortifikatoriske anlegget på øya. Altså det eldste stedet vi har puttet kanoner inn i en beskyttelse. Stod ferdig i 1847. Det ble bygd for å passe på havnen. Det eneste stedet var mulig å legge til med større båter var her. Så de som da skulle til festningen og jobbe, måtte gå inn den røde døra der og bli registrert, og så gå opp i hovedfortet. Og de 2 vinduene der oppe, det var jo tidligere kakebua. Ja vel. Så der er det jo noen som har hatt noen døgn innenfor. Ja. Skulle det mye til, eller var det bare å ikke stå rett nok om morgenen? Nei, det skulle ganske mye til. Ja. Kunne havne der hvis du, som noen gjorde, sov på vakt oppe på Kongen, for du hadde jo brannvakter oppe på toppen. Ja. Hvis du enten sov eller ikke var der og ble tatt for det, da kunne du jo fort havne i... Det er jo forståelig. Ja, det er forståelig. Ja. Er det brønnen? Det er en brønn. Ja. Det finnes relativt mange brønner på Oscarsborg. Har dere selvforsynt nå? Nei. I 1845, 47 eller 47, da det var ferdig, så den veien gikk jo ikke her. Nei. Så da kom jo fjellet ned, gikk rett ned i havnefortet. Riktig. Det kan man se. Så kom man ut her da? Du kom ut her. Så var det bare å marsj rett opp der. For igjen, denne veien fantes ikke. Nei, ikke sant? Så der er jo, det ser vi nå. Det er veien da opp over Kongen. Så kommer det en britisk og en kanadisk fregatt i nord. Nå? Nå, ja. Ja. Men ikke i nærheten av Gerald Ford Sturgeon? Nei. For det er jo ikke fregatt. Nei, det er halvparten, tenkte jeg. Men du er jo i det hver eneste dag, men rykker det et eller annet i magen din eller når det skipet kommer? Altså, det er jo litt sånn urolig verden nå. Tenker du, altså, eller er det bare en del av hverdagen din? At det... Nei, det er egentlig bare en del av hverdagen. Jeg ser på det mer som en sånn betryggende, hyggelig gest, at de faktisk kommer. Jeg ble overrasket første gang jeg hørte at de skulle inn her med en carrier. Jeg vet hvor skeptisk amerikanerne er til å seile inn Vestfjorden med en carrier. Og så skal du passere det der trange hølet her. For du har Drøbaksgrunna her ute. Den er ikke så veldig dyp. Nei, så det er nesten så det subber. Ja, du må gå inn på høyvann. Nei, det er mye å tenke på når man har sånn litt av jolle. Nei, dette her er Østre batteri. Ja. Cirka 1880. Kom opp i en sånn mellomløsning for å... Altså, vi hadde ikke noen gode kanoner for å ta det østre løpet. Nei. Så da fikk vi opp 3 engelske Armstrong-kanoner. Riktig. Munningsladere. Fullstendig ubrukelig. Ok, ja.
Nå selvfølgelig fordi de er gamle, men den gangen også? Ja. Sakteskyttende. Ja. Og med munningslader selvfølgelig gutta måtte fram og putte inn det de skulle sende av gårde i løpet. Ja. Og det gjør det mindre effektivt? Veldig mindre effektivt. Ja. Det er natt til 9. april 1940. Hovedstyrken til den 5. krigsgruppe i nazistenes operasjon ved Syrien befinner seg på vei mot Oslo for å okkupere byen og ta konge og regjering. Angrepet skal etter planen finne sted klokken 04:15 norsk tid. Hovedstyrken er allerede for sent ute på grunn av tåke, mørke og at fyren er slukket. Kort før midnatt trenger skipene gjennom beåpningslinjen for Oslo Krigshavn. Den nedkjemper vaktbåt Ol 3 og passerer Rauøy og Bolerne, som skyter varselskudd og senere skarp uten at fartøyene svarer på dette. De fortsetter innover i mørket. Har ikke sett filmen ennå. Skal lese boka i løpet av kort tid. Og det er lenge siden historietimene på skolen. Så gjenta for meg, hvor var han da han skjønte at det begynte å skje ting? Var han i Drøbak, eller var han her? Han var her. Han var her. Han var her. Han bodde jo her på øya. Ja, riktig. For det er noen vage historier om en eller annen skikkelse som befant seg i en stue i Drøbak, som så noe skje og rapporterte og så videre. Er det en sånn myte, eller er det en del av historien det også? Det var jo en i Drøbak som så fartøyet kom innover. Ja. Altså, da var klokka 3:15 på morgenen. Ja. Da sto Eriksen ute i hovedbatteri. Ja, så han var klar over det. Ja, han visste det. For de hadde fått varsler fra lenger nedover kysten? Ja, de visste jo at noe hadde skjedd i Ytre Oslofjord. Ja. Pol 3 og varsel nødbluss og så videre. Han visste jo at forta Rauøy og Bolerne hadde skutt. Ja. Men de fikk jo ikke svarild. Nei, Nei. men Eriksen var jo klar over at de hadde skutt mot noe. Ja. En ukjent fartøystyrke som er på vei nordover. Men var det noen gang realistisk å tenke at det var allierte? De visste jo allerede hva det var. Eriksen og Unneberg bestemte seg i løpet av natta, sannsynligvis en eller annen gang mellom 12 og 1, at hvis det kommer noen, så skyter vi. Ja. Hvis det er britter eller tyskere, spiller ingen rolle. Nei, Vi skyter. Ja. Første kanon! Deretter. Andre kanon! Begge skuddene er fulltreffere. Det første skuddet treffer nederst på kommandotårnet til Blücher, slik at deler av dette havner i vannet. Det andre skuddet treffer flyhangaren foran aktre mast, detonerer i flyhangaren antil en flymannssiden. Fartøyet står med i brann midtskips. Granat, 28 cm. Ja. Kanon, Ja. 28 cm. De passer sammen. Ja. Tralle er ikke her, men altså, den her kommer ut da, på et tralle den kommer ut derfra. Ja. Så blir den da heist opp med den krana som du har der. Hekta på 2 kroker på bakstykket på kanon. Skjøvet inn, og så er det etter med krutt. Og dette er også en kanon lagd på 1800-tallet? Ja, den kom hit, dette hovedbatteriet her var ferdig i 1893. Ja. Da sto den her. Kanon 1, 2 og 3. Så det var jo ikke nytt utstyr da Blücher kom sigende? Det var jo egentlig museumsgjenstander i 1940. Ja. Strengt tatt var det. Men det skjer jo opprustning rundt omkring i landet i dag, så det kan jo hende at de er litt mer frempå nå enn de var på midten og slutten av 30-tallet. La oss håpe det. Selv om det vokste fram en figur der nede i flere år før han sendte noen hit. Er det noen av disse som ble brukt da? Jeg er så opptatt av hva det var som... Kanon 1 Ja. skjøt det første skuddet. Ja. Kanon 2 skjøt det andre skuddet. Kanon 3 ble ikke avfyrt. Nei. Men det som senket Blücher var torpedoer som kom fra østsiden. Ja, for å sitere Eriksen, det er Oscarsborgs samla innsats som senka Blücher. Ja, riktig. Ja. Unnskyld. Når Blücher er utenfor torpedobatteriet, blir farten anslått til 7 knop. Første torpedo avfyres, den treffer forsiden. Det neste torpedo blir skutt noe lenger atter og treffer midtskips. Hovedmaskinen til Blücher stopper, og en vannmasse strømmer inn i fartøyet, som nå driver den. Skipssjefen ombord på Blücher tror fortsatt at han kan redde fartøyet. Han dropper derfor angrene mellom Askålen og fastlandet. Men brannen brer seg videre og når et ammunisjonsmagasin. Dette eksploderer, fartøyet krenger over bakoverskipet. Mannskap og soldatene får ordre om å forlate fartøyet. Blücher krenger ned,
Det liggende flytende kjøl opp og synker med Barrett først. Klokken er nå 06:22, 9. april 1940. En kraftig eksplosjon antenner olje og gjør at mange av dem som befinner seg i det kalde vannet omkommer i flammen. Altså vanninntrengning og sånn kom muligens først etter en torpedo Ja. som tok en undervannlinje. Ja. Det stemmer. Men du hadde jo likevel en veldig kraftig brann rundt hangaren, Ja. som de aldri fikk kontroll på. Så altså, i hangaren og rundt hangaren så var det var flybensin, flybomber, infanteristene hadde jo sine ammunisjon, sprengstoff, miner, hele tjotafresa, ikke sant? Så det Skulle helst ikke hatt noe bråk inni der. Nei, men det er klart når da ene skuddet fra den kanonen dundrer inn i flyhangaren og detonerer der, så Ja. de hadde et problem. Det er en engelsk Mark 8-torpedo. Oi, sånn. Der er la oss stå. Ja. Dette er jo torpedohallen, hvor du har altså 3 utskytingsrammer. Og når vi skal skyte torpedo her, så det vi gjør er jo å med håndmakt vinsje torpedoen inn i de rammene som er der. Så senker vi torpedoen ned på 3 meters dyp, og så skyter vi torpedoen 3 meter under vann. Så at de du skyter på vil ikke se at du skyter. Ikke sant. Når de ser boblebanen bak torpedoen, så er det for sent å gjøre noe. Og uansett, hvis du begynner å manøvrere for å komme deg unna, så kommer du til å gå på land, så det er sånn. Du er sitting duck, egentlig. Ja. Og de som har skutt torpedo her, sier jo at det er lettere å treffe enn å bomme. Og hvor raskt går en torpedo? Den her ca. 45 knop. Den som Andersen hadde, en Whitehead mod 5D, ca. 30. Så dette er en ganske liten torpedo. 5 meter, 500 kilo, 120 kilo sprengstoff, en trykklufttank, som hele kroppen er en trykklufttank. Okay. Og så er det motor som går på trykkluft, og gyro og styresystem bakover. Mens dette her er jo en engelsk Mark 8-torpedo. 330 kilo TNT i nesa, en trykklufttank hit, en liten dieseltank. Her sånn så står en liten messingmotor, som er helt, den varver noe helt vanvittig. Så er det da gyro og styresystem og sånt noe bakover. Alle torpedoer som er på Skarsborg er rett skudd. Ja, Kan ikke styres. Nei, så de er bare li ut. Ja, fire and forget. Ja. Og som alle torpedoer har jo da kontraroterende propeller. Så det er ikke noe nytt. Nei. Hvis ikke du har det, så ender det med at torpedoen begynner å rotere. Så står propellen i ro. Ja, ikke sant. Altså, du må ha noe som oppveier de kreftene. Andersen, han som var sjef her i torpedobatteri, han ba jo Eriksen på natta om en kategorisk ordre om å åpne ild. Han fikk jo et veldig klart svar tilbake. Du skal skyte skarpe torpedoer. Det er svaret han får. Og jeg tror kanskje en av grunnene til at han spør om det, det er jo at han vet at en torpedo, hvis du treffer, så senker du fartøyet. Hvis
Hvis du bommer, så vil sannsynligvis de du skyter på ikke engang forstå at du har skutt på. Det var nok for han det å få en så tydelig svar, og så går han da opp, altså over hver sjakt så det et siktetårn. Andersen går opp i midtre, og sender han sin nestkommanderende opp i søndre. Og så sier han at hvis det blir stille fra midtre tårn, så får du overta. For når du står der oppe, så ser du jo, da har du jo utsikt ut. Så klart, han frykta jo at Blücher da skulle ta sitt hovedskyts, eller sine kanoner, og skyte inn på denne fjellknappen her, og ta ut siktetårnet. Og så trodde han jo også at Blücher da skulle ta de 6 torpedoene som på babord side på Blücher, og skyte inn her, og så ødelegge undervannsutskytingen. Nå hadde heldigvis tyskerne feilplassert torpedobatteriet. De visste at det var et torpedobatteri her, men de hadde lagt det på feil sted. Så de trodde vel egentlig at de var forbi torpedobatteriet, når de plutselig får 2 treffiender. Men noe som ikke så godt kjent, det jo at på kvelden, eller ettermiddag kvelden, etter de første forhandlingene mellom tyskerne og Eriksen, eller Oscarsborg, så ble jo en tysk patruljebåt sendt inn til Askholmene og hente de som var på Askholmene, og så seile ut igjen. Så det var et tysk fartøy som passerte Oscarsborg 9. april, men han fikk veldig klar ordre. Du skal tilbake igjen. Du skal ikke inn til Oslo, du skal tilbake ut. Jo, det var for å hente besetningsmedlemmer fra Blücher. Ja. Han hadde kommet til land. Ja. Skipbruddene. Ja, nettopp. Men det mange skip som har forlist på grunn av det her da, eller det bare Blücher? Bare Blücher. Ja. Så da har det vært testing de andre gangene? Ja. Ja. Så når det gjaldt, så gjaldt det. Det gikk jo bra. Det reddet jo konge og regjering og hele Og gullet. apparatet og gullet. Ja. Ja. Men det her jo sikteapparatet som ble brukt i torpedobatteri. Og det altså så enkelt og så genialt at det nesten utrolig. Det noen få ting som skal stilles igjen. Torpedohastigheten stiller inn på den skalaen her, og den bestemmer jo vi før vi skyter. Så den Whiteheaden, 33 knop, cirka. Det neste du må gjøre jo å bestemme hvilken ramme du skal skyte fra. Andersen skjøt altså fra søndre ramme. Så vi bestemmer målets kurs. Jeg mener, hvor vanskelig det å bedømme kursen til et fartøy i Drøbaksundet? Det liksom... Ish. Noe sånt. Ja. Og det ikke så nøye heller. Så det eneste som krever litt bruk av hjernen, det å bedømme målets hastighet. Og da, når de bedømt hastigheten, sikter gjennom baksikte og forsikte. Når fartøyet da kommer i riktig treffpunkt, så fyrer torpedoen. Første torpedo avfyres, den treffer forsiden. Det neste torpedo blir skutt noe lenger akter og treffer midtskips. Så vil da fartøyet seile derfra til dit, samtidig som torpedoen svømmer derfra til dit. Ikke sant? De to møtes, og det blir et kraftig smell. Det umulig å jamme det. Så lenge du ser målet. Altså, som sagt, altså, et siktetårn der og der. Ja, ikke sant. Men nå det etter at vi la ned torpedobatteriet, så har vi satt opp gitter foran åpningen her. Så at ikke det mulig å svømme inn lenger. Så det var jo et ynda mål for en del da. Å svømme inn her. Du verden så mange stiger. Så, Ok. vær så god. Vil du at jeg skal gjøre det selv, eller? Hvor langt det man skal da? Jeg blir jo livredd oppi der. Neida. Det stod litt. Men ser man når det oppe? Ja, ut. Det opp til det gulvet der vi skal? Nei, du skal ha 2 til. 2 sånne etasjer til. Ja. Da skulle vi hatt med lyset. Hvis de filmer, så prøver jeg å gå. Og så klarer du både filme og gå. Ja. Der forsvant han. Det lyset på deg, ja. Nei, det går bra.
kjenner meg. Dette Den synes den er skikkelig tøff nå. Skal jeg holde den et stykke over, eller? Ja, nei, jeg kan bare holde den sånn sikkert. Skal jeg ta kameraet opp her, eller? Ja, det hadde vært helt nydelig. Fått ny kameramann nå. Ja, det er ikke grenser på hva man da må gjøre. Ja, men da tror jeg gi meg klass med den siste. Dette vil jeg ikke vært foruten. Ok. Så her monterte vi Ja, instrumentet. det står oppe her. Ja. Så har du den lille spalten her å sy ut av. Og her sto man alene. Ja, det var 2 stykker her. Ja, ok. Bare pass på å ikke tråkke på Nei, jeg skal hverandre. ikke, jeg skal stå helt over her. Så på din høyre nå, så har du da avfyringsapparatet. Ja, se her. Så de gjorde det herifra, ja. Ja. Oi, oi, oi. Stilt inn nede, trykket her. Ja. Og disse sjaktene da? Ja, sjakte 1, 2, 3, altså sør, midtre, nord da. Åja, sånn ja. Og den røde klargjør, og den grønne Ja, det står vel fyr på den Ja, grønne. det står fyr på den grønne, ja. Jeg ser ikke hva som står på den Det røde. står vel ikke klar på den røde, vil jeg tro. Ja. Gjør klar. Ok, så da kunne man styre alle 3 sjaktene. Du kan fyre alle 3 torpedoene herfra, ja. Ja. Men ikke 3 på en gang. Nei, det er ikke så smart, men altså, Oi. teoretisk... Hva skal vi gjøre nå? Neida. Oi, oi, oi. Nå kjente jeg at nå fikk jeg litt lyst til å trykke på de knappene. Si sånn, da. Neida. Neida, gå i Og her fred. har vi kommunikasjonen. Ja, torpedokontrollrom som står nede. Ja, TKR. Og hodetelefoner. Ja, siste fra Bose. Ja, ikke sant? Jeg ser det. Det er sikkert sånn... Støydempen og... Ja, ikke sant? Ja, øye. Ja, det var jo ikke veldig stort her oppe hvor de sto, sikkert hele natta eller hele morgenen. Nei, hvor mye plass trenger du? De har jo bare én oppgave å gjøre, og det er å speide etter det skipet. Men tenk deg hvor skremmende det er da, når det blinker i alarmlys og ringer i... Kimer i klokker? Er det scener herifra også i filmen? Nei, det var ikke her i filmen. Var ikke det veldig lurt? Ja, jeg spurte aldri. Nei. Det gjorde vi, uten å vite hva vi skulle. Vi fikk det jo til. Ja, Vi kjærlig. fikk til og med unge Andersen oppi... Ja, og det skal jeg love deg. Unge lovende. Sist gang jeg tvang meg selv opp i noe, det var Et fyr? i fyret på Vinga. Ja. Og det er jo hvit fyrkropp, ikke mer enn, hva er det, 32 meter eller noe sånt, men med vindeltrapp langs innersiden. Ja. Og det synes jeg var litt skummelt. Det var skjelven. Ja. Men man skal ikke være flau over sine begrensninger, har jeg lært. Nei. Neida. Nei, kjempegøy. Tusen hjertelig takk igjen. Da begynner jeg å gå ned, da. Hvordan... Jeg regner ikke med at vi skal fyre av noe i dag. Nei, vi får vente litt. Jeg har gjort nok ugagn verbalt. Ja, usj a meg. Uff, ikke bra. Må jeg gå og skamme meg litt, jeg nå. Så tøft du er. Nå! Dette var en opplevelse helt ekstremt utover det andre. Kommer... Føler du det? Men du vil ikke gjøre det en gang til? Nå, hvis det var med en gang, så kanskje jeg faktisk spør om det skal være det, men spør igjen i morgen, så sier jeg nok ellers tusen takk. Jeg har gjort det. Litt sånn, been there, done that, bought the t-shirt. Jeg kommer jo aldri til å være i nærheten av Skarpberg uten å tenke på det der igjen. Vi kommer jo til å bare seile forbi og tenke at oppi der, ja. Og da var vi i Midtre. Yes. Midtre. Så i fredstid
hadde vi alt av stridshoder her inne. Og så var da selve torpedoen, kroppen, da lagret inni der. Ja, det her er jo en filmprop. Det er den som ble brukt i filmen. Så når du ser filmen, når du ser det som er filmet herfra, så er det en torpedo der borte. Det er den. Så det er jo bare bløff for fanteri, men den er i hvert fall 1-til-1 skala. Da vet vi hvordan det ser ut der oppe når de avfyrte. Og den Blücher seg hvor mange? Cirka 2 kilometer. Ja. Cirka 2 kilometer ligger nå Askholmen. Hva vet man om hvordan det er der nede nå? Som en av dykkerne som har vært der nede, sier rotete. Ja. Veldig rotete. Hun ligger opp ned. Ja, for den kantret over vannspeilet og sank opp ned. Ja, og så går hun ned med bauen først, og så kommer hekken til slutt. Så nå ligger hun opp ned, bauen syd, og er i ferd med å kollapse. Ja. Der. Man kan se bobler i vannspeilet rett over. Hva er det for noe? Det er olje fra Blücher. Ja. Stort sett diesel. Men også litt tungolje som kommer opp. Men de dykkerne som du nevner, for nå antar jeg at det er forbudt for fritidsdykkere å gå ned i Blücher? Ja, altså du må søke til Norsk Maritimt Museum om å gå ned. Akkurat nå så er det dykkeforbud, men det er jo en gjeng som har vært der nede noen 100 ganger. Ja. Og de som har vært der nede, når de finner ting, altså jeg mener det er jo et museum som ligger der nede. Ja, det er det. Hva skjer med de tingene de finner? Ja, altså, når de er der nede, dykker inn der, så skal de la alt ligge. Ja, riktig. Så det er bare, da er det på museum. Ja, ikke sant? Du dykker gjennom museet, svømmer gjennom museet, og så har du med deg minner tilbake. Ja, altså ikke sant, i huet. Ja. Ikke fysiske minner, bare i huet. Ikke sant. Men finnes det noe fra Blücher her på øya? Ja, det gjør det. I 2023 så ga Norsk Maritimt Museum tillatelse til de dykkerne å gå ned og plukke opp en del gjenstander med krav om at de gjenstandene da skal hit. Ja. Så jeg var så heldig å få lov å være mottaker av massevis av gjenstander. Ja. Kan man se noen av de på museet? Ikke ennå. Det kommer. Det kommer, så absolutt. Og det er jo utrolig spennende. For eksempel, altså vi plukker opp 250 brev som 2 soldater har fått fra sine nære og kjære. Og 95% av dem er lesbare. Blir det mer museum da? Ja, det blir det. Så planen vår er å bygge 500 kvadratmeter museum om Blücher. Du verden. Når kan vi se det? Ja, det lurer jeg på. Ja, ok, planen er som det kommer, men... Det kommer. Jeg har ikke noen åpningsdato. Det er ganske mye, en del ting som ikke er avklart ennå, så vi må få på plass før vi kan begynne å detaljplanlegge og bygge. Ja. Da kan vi gå opp rett fram opp trappa. Hvor gammelt er det, eller fra hvilket tidsår kommer? 1854 tror vi det er fra. Ja. Oi! Så her er det jo porselen hentet opp fra vraket. Så dette her kommer vi ikke til å gjøre mer med enn det er nå. Altså det skal være anførselstegn møkkete. Så vi har jo nok som er rent. Riktig, sånn ser det ut i utgangspunktet. Ja. Men alt er fra Blücher? Ja, alt er fra Blücher. Og alt er hentet opp etter at den sank? Ja, det bildet der, det er altså den første gjenstanden som kom opp, en tuba. Første gjenstand som bryter vannskorpa av de gjenstandene vi tar opp. Ja, det var jo et musikkorps som var med, som da skulle marsjere opp Karl Johan og spille og vekke kongen. Men det slapp de. Krig er best på museum, ja. Helt enig. Ja, jeg skal like å se den som er uenig. Men det er jo mye rart som har kommet opp, ikke sant? Parfymeflasker? Parfymeflasker med innhold.
Blekkhus. Her har vi da for eksempel Nivea-krem. Det er akkurat lik den sånn som den ser ut i dag også. Det der er jo en offisersbarberhøvel. Ja, ok. Den er jo i messing. Ja, ok. De mener et eller annet sted her så ligger den i bakelitt til soldatene. Men alle soldatene hadde jo, så det der er jo et barberhøvelsett. Ja. Med speil i lokket og... De har med seg kameraer når de er nede. En av dykkerne som har vært med på prosjektet, hans jobb har jo bare vært å filme og ta bilder. Men han er ikke med inn i vraket. Men han er på utsida. Men de som er inne i vraket har jo også med seg kameraer. Og, så vi har jo timer og masse filmer og masse bilder av det de gjør og så videre. Men det er klart, med en gang de tar tak i noe og putter i bagen, så blir det så mye grums i vannet at da du er blind egentlig. Som de sier, de ser hva de tar første gangen, og så er det sånn der litt utydelig andre. Hvis de skal ta ett tak til, så det bare sånn, de gjør det helt i blinde. Men er de så heldige at de har funnet klokker eller smykker eller noe sånt? Nei. Nei, alt. Men tror du det har vært plyndra, eller? Nei, vi tror heller at klokker og sånn har sittet på seg. Tror jeg. Overlevende, altså de tyske soldatene, veldig mange av dem døde jo i brannen da det antent i drivstoff rundt vraket, skjønte jeg. Men ble noen tatt til fange? Ja, de som svømte til Hallangen, altså landsida på øst, der kom jo et kompani fra Garden og tok de fleste av de som var der. Dessverre så forstod de ikke hvem de hadde. For der var jo hele ledelsen, altså med alle som skulle ta Oslo var jo der. Så hadde de skjønt det, hvem de hadde med seg. Altså Engelbrekt og hele hans detasjement var jo der. Men de forstod det ikke. Så de slapp dem jo etter hvert, og så, for de fikk beskjed om å komme seg tilbake til Oslo, for da hadde tyskerne kommet inn i hovedstaden. Så da fikk Garden bare beskjed om å komme dere tilbake. Så da slapp de alle sammen. Men tyskerne skjønte jo at de var litt ille ute, så de tente jo bål på stranda og fyra opp dokumenter og planer og kart og alt mulig rart. Altså bare sånn, bli kvitt det. Men her vet du, har vi en interessant sak. Et Leica-kamera. Oi. Sannsynligvis er det jo ødelagt så det holder. Men det hadde vært veldig morsomt å Sett om det var noe... Er det film i det? Ja. Er det noen eksponerte bilder? Det har vært moro. Men en hjelm, tror jeg det er. Ja, det er en hjelm. Den har egentlig ikke noe stor verdi. Men det her er jo... Det var ingen som skjønte helt hva vi snakket om. Jeg sa at jeg spurte en konservator hvordan skal jeg konservere et såpestykke. Ja. Da fikk jeg sånn der hæ? Som var tilbake. Hvor mange var det ombord? Da de kom hit, så var det vel drøyt 2000 ombord. Besetningen er ca. 1380. Og så var det med infanterister og byråkrater og alt mulig rart. Dette er hentet opp. Dette er jo da en ullgenser, som ikke er utgitt av krigsmarine, men noen som har strikket til sin sønn. Ja, sivilt tøy som... Ja. Og som ser på kvaliteten, så er det jo helt magisk. Dette her har ligget inne i et skap som har lokket igjen. Inne i en lugar. Inne i båten. Altså, det har ikke vært lite vannutskilling. Og av en eller annen grunn så er det lite som gror inne i vraket. Og vi lurer på hvorfor... På utsida av vraket så er det jo helt fullt av anemoner og liv. Men inni så er det nesten ingenting. Så hvorfor er det ikke det? En teori er jo at oksygenet i vannet reagerer med jernet eller stålet og går bort i rust. Og at det dermed ikke får nok oksygen til å gro. Men vi vet ikke. Det har vært morsomt å få vite hvorfor er det ikke fullt av anemoner inni vraket også.
Her altså andre uniformer. Ja, for dette marineuniform til en Maskinist. Maskinist, selvfølgelig. Ja. Altså, vi hadde jo bursdag, julaften og 17. mai på en gang i høsten 23. Det var egentlig Også en maskinist. Det vi venter på nå egentlig bare i første omgang en avklaring på lokaler, arealer. Så snart vi får avklart det, så kan vi gå videre med å begynne å designe, altså detaljer, hvordan vi skal gjøre det. Og da det egentlig bare å kjøre på. Var det noen kvinner ombord? Nei. Det spørsmålet jeg har fått før, og folk blir litt sure når jeg svarer så fort. Nei, jeg tenkte at de... Nei, det var ingen damer ombord i den båten. Var det kvinner på Oscarsborg 9. april 1940? Ja, det var det. Ja. Det var jo en del sivile... Var det fastboende, eller altså... Ja. Ja. Der ligger den. Altså, det var jo ektefeller da, til offiserer. Ja. Det jo treningstøy til gutta. Ja. Når det står Madsen, antar man at det var eierens navn, eller det en teknikk, eller det han som har konservert det? Nei, det Madsen, altså Günther Madsen, Ja vel? som har hatt den. Navnet hans står i... De merket alle klærne med navn og nummer. Så vi vet at den tilhørt Günther Madsen. Det jo våpenskjoldet. Den... Jaha, så den også hentet opp fra... Nei, Nei. den der har vi nok fått fra Kameratgesellschaft Blücher. Ja vel, ja vel. Så den var jo her i 1990 med en delegasjon. Det var de som overlevde. Og det som jo veldig spesielt, det at Günther Madsen har vi jo klærne til her. Det så du jo. I 1990 så ble altså en gjeng fra Kameratgesellschaft Blücher invitert til Norge i begynnelsen av april. Den var her ute i begynnelsen av april, ikke 9. april, men rett før. Møtte nordmenn som hadde vært her på festningen og skutt på dem. Spiste middag i hovedfortet med kommandanten, og Günther Madsen en av de som med. Oi. Hva sannsynligheten da? Og da lå dette tøyet hans ute i vraket og ble tatt opp 20 år etterpå, 30 år etterpå. Ja. Altså, det 1000 skap der nede. Dykkerne tar det skapet som lettest tilgjengelig. Og det en kar som har vært her etterpå i fredstid. Ja, og du ser jo de går jo skulder ved skulder og prater og har det hyggelig. Klart litt sånne der språkproblemer det jo. Jo, det men jeg tror de skiltes som venner. Ja. Det jo bare folk. Ja, altså, la det være historie. Nå ser vi jo Cheté nå nesten! Ok, Cheté. Ja. Fransk? Fransk. Betyr? Mur, tror jeg. For det er. Ja. Men ikke en mur som vil dette hvis du kjører tung nok båt bort inn? Nei, definitivt ikke. Nei. Den kommer til å stå der veldig godt. Ja. Den det tatt ut, det stein som bare dumpet i en mur. Ja. Den 45 grader, helling på sidene. På begge sider? På begge sider. Den cirka 2 favner bred på toppen, altså nesten 4 meter. Ja. Og det ifølge ingeniøren, så skal det være 1 favn vann over på normal vannstand. Ja.
Jeg tør ikke garantere at det det. Det står på sjøkartet 0,9. Ja, forhold deg til det. Ja, det lurt det. Bruk åpningene hvis du skal gjennom. Ja. Og det meste av steinen jo tatt ut på nesset der borte. Så hvis du går inn der, så vil du se 2 svære steinbrudd. Og den steinen bare plukket ut der, kjørt ut, dumpet. Ja. Så i forbindelse når de bygde Chetén, så bygde de først en slepebåt. Slepebåten Oscarsborg, som siste jeg hørte av den båten, så den Trøndelag-kanten, ligger på Fosen et eller annet sted. Ja. Og så hadde de noen prammer, hvor du kan åpne bånd, og så bare fylle med stein, siktepunkter, ut, slippe ned. For jeg så største dyp 30 meter, og det må bli enormt mye stein når han går i 45 grader og 4 meter på toppen. Ja. Veldig mye. Ja, kan det sammenlignes med noe? Jeg leste en sammenligning med pyramidene et eller annet sted. Ja, det tror jeg ikke si, men det ca. 360 000 kubikkmeter i Chetén. Ja. Så det mye stein. Nå ser du jo, de begynte å bygge på Fergestad, på Hurumsida. Og der ser du jo hvor Chetén går ut i vannet. Den ligger over vann. Ja. Og så går det da en vinkel til Småskjær. Og fra Småskjær en vinkel til de 2 sjømarkene, og så rett inn her. Ja. Den ble bygd i perioden 1874 til 1879, og kostet 1 030 000. Den ble jo bygd for å kanalisere all trafikk til østsida, så at vi kunne ta bort alle forsvarsverk som var på vestsida. Riktig. Så det var innsparinger den gangen da? Ja. Helt klart innsparinger. Ja. Og også på den tida så var det jo 2 små åpninger. Du har den åpningen som nord-syd her. Den så stor som den var. 10 meter brei, 5 meter dyp. Så var det en tilsvarende da borte ved Fergestad. Den ble utvidet for en del år siden. Så at nå det mulig å gå gjennom det med noe større båter. Og så var det snakk om for 4 år siden å begynne å sprenge vekk. Og da ble det bråk om miljøhensyn og alt mulig, men det fra kommandantens ståsted, skal den bli, eller skal den gå? Fra mitt ståsted så skal den absolutt bli. Ja. Definitivt. Ja. Det jo en del av festningsverket. Den fredet. Noen hevder at Chetén gjør vannkvaliteten i Indre Oslofjord bedre. Ja. Noen mener at den blir dårligere. Ja. Og makrellfiske endret seg veldig med en gang den kom, og så ble det veldig mye bedre etter noen år. Ja. Så det var jo veldig mye hummer her. Ja. Og det klart, når du har en 1750 meter lang mur, den liker å full av hull, da det ble åpnet på hummerfiske på Chetén for noen år siden, så 1. oktober så lokalavisa var oppe med drone og tok bilde av det, og det var altså hundrevis, og det bokstavelig talt hundrevis av teiner på Chetén. Ja. Men nå det stengt igjen? Nå den stengt, heldigvis. Jeg har jo stått her en vakker sommerdag, og så en seilbåt som dundrer jo på da. Det sånn der du står og bukker vakkert til Chetén, og du hører en sånn der høy banning om bord i båten. Bakker ut igjen, tørner da og ser jo de, og så seiler ut hit da, og går på igjen på den spissen som går inn. Og det var sånn, det mulig? Altså, hvor sjøkartet ditt da, eller plott, eller det kan fort bli dyrt. Ja, det og Chetén jo godt merket. Vi har jo noen 9. april, så natt til 9. april, hatt opplegg her ute. Hvor vi har folk som da lite foredrag på kvelden, og så midt på natta så det vekke dem. Ikke sånn forsiktig bank-bank, du må stå opp, da det brutalt, altså alarm, bank og slå i dører og kom dere opp og ut. Så ut her, et helt enkelt reenactment egentlig av det som skjedde, med de ordre og meldinger vi vet ville gått. Og så 4.21 da, vintertid, så smeller det. Og det å stå her ute da, pass på at folk får stått der såpass at det begynner å fryse litt. Og så få gjenoppleve, det mørkt, det kaldt, du ser ikke noe, det kommer en båt innover, uten lanterner. Du mister den. Han forsvinner bare i mørket. Og så bare, første kanon, ild, boom! Det
Det gjør noe med deg altså, når du står her ute. Så vi hadde jo 120 historielærere her i 2015, sammen med NRK. Og alle, altså lærerne, noen ble intervjuet etterpå, og de var altså helt fra seg, en ståpels, og det var... Hvor stor var Blücher da? Eller Bly- bred? Ja, bred husker jeg ikke. Blücher er 209 meter lang. Da de fikk se Blücher første gangen, så er det på ca. 2,5 kilometer. Ja. Avstandsmåleren som sto lengst øst her på øya, sier jo 1800 meter. Jeg vil si småskjær 950, storskjær 1500. Det tar tid, Eriksen endrer fra 1800 til 1400. Ja. Så tar det tid fra det blir stilt inn til de ser målet. Og så når de ser målet, så blir det skutt. Og vi har regnet litt på det med tanke på treff i båten og så videre. Og jeg tror nok Blücher er på omtrent 1000 meter når de åpner ild. Og det er jo nesten sagt mellom de to sjømerkene der ute. Det er jo ekstremt kort hold. Ja, det er klosshold, kanskje, nesten man kan si. Kanonene skyter jo 16 000 meter, Ja, ikke sant? og så åpner de ild på 1000. Det er jo Og da er selvfølgelig treffet mye mer virkningsfullt også. det er jo en voldsom kinetisk energi. Ja. Utgangshastigheten er 750 meter i sekundet. Ja. Du krever cirka, altså pluss minus 1 sekund for at granaten skal bli armert. Ja. Så skyter de på 1000 meter. Ja. Da kan de gjøre matta selv. Nettopp armert han da når han treffer. Så det er ja. Det her kalles diamantgrava. Ja. Det har ingenting med diamanter å gjøre i det hele tatt. Hensikten da, med diamantgrava, det er at hvis fienden skyter på hovedfortet, skyter over envelopen, altså der hvor kanonene står, så skal granatene, hvis de går over, treffe kjernen, rammer den ned og eksplodere der nede. For bak hver bue som står her, så var det en kanon. Men den var jo åpen i bakkant. Så derfor så vil du heller ha en eksplosjon der nede hvor blasten går opp, enn på samme nivå som gutta står på. Så egentlig så er dette her livsforsikringen til kanonmannskapene. Ja. Kom igjen. Ja, vi kunne jo fått et rundt fort ute på Storskjær. Ja vel, det var snakk om det. Ja, så dette er et av forslagene til utkastet til befestning i Drøbaksen. Ble det heldigvis ikke noe. Ja. Så det tårnet var her. Det ble i 1890 bestemt at det skulle tas ned. Fordi da hadde jo utvikling av kanoner blitt såpass at du hadde jo bakladere, skjøt raskere, rifla rør, med lengre rekkevidde, større payload, mer treffsikker enn disse glattbåra munningsladerne som festningen er bygd for. Så da ble det bestemt at han skulle ta ned tårnet hit, til stor motstand for de som var her ute. Så den delen ble tatt bort, brukt som fyllmasse og murer rundt omkring på øya. Her sånn så var det altså en ring med stein, halve kanonkuler. En av dem står der borte. Så dette er altså Barbaras tårn. Sankta Barbara er jo artilleristenes skytshelgen. Så det er 3 vinduer da, som er treenigheten. Så er det Guds øye i midten. Akkurat. Det er den eneste gjenstanden ikke har glass foran. Ja. For jeg regner ikke med at det er noen som klarer å ta den med seg. Nei. Når man hører og tenker på Oscarsborg, så tenker man jo bare på, egentlig bare Søndre Kanen. Ja. Men det her er jo Oscarsborg i 1905. Vi har jo torpedobatteri her, sto ferdig i 1901. Så det er jo topp moderne. Cheteen som går her, som gjør at all trafikk da blir presset på den siden. Kontrollerbart minefelt. Og så Håja med haubitsbatteri, 4 kanoner, og så tyngre skyts her oppe, og så Nesset med noen små kanoner. Så klart det å ta seg forbi her, altså svenskene hadde fått så juling at det hadde ikke skjedd. Nei. Og vi skal huske at i 1905 så hadde vi jo Georg Stang som kommandant her ute. Og Stang er jo han som ligger bak grensebefestningene og Glommalinja.
Han var skikkelig krigshisser. Ja. Så han skulle kvitte seg med svenskene. Ja. Så han var kommandant her ute, og han hadde kommet til å åpne ild hvis svenskene hadde kommet. Det er jeg helt sikker på. Men Stang var kanonkonstruktør og artillerist på sin hals. Veldig opptatt av å utnytte rekkevidden på kanonene. Og med tanke på at kanonen i hovedbatterier skyter 16 000 meter, og vi ser 11 000, så er vi må ha 5 000 meter til. Så han fant opp en avstandsmåler for å kunne sette på 10 000 meter og lede ilden med. Så de som står 10 000 meter ute, kan da fortelle kanonene her at du skal legge på korta. Som batterisjef i hovedbatteriet her ute, så har han da på den tida en ung kaptein Birger Eriksen. Ja. Han er også kanonkonstruktør og artillerist. Så de to gutta der har nok sittet og diskutert artilleri. For Eriksen tar etter hvert orografen eller avstandsmåleren til Stang og videreutvikler den. Og gjør den mye, mye bedre. Her, vet du, vi skulle bygge det rommet der. Ja. Så her var det en vegg. Ja. Og så var det sånn spørsmål, kan vi få lov å gå gjennom veggen, sette inn en dør, sånn som der borte? Ja. Og så var det sånn, ja, det går fint. Og skar gjennom, får jeg plutselig telefon fra en som holder på, du må komme opp! Sånn, ok, er det noen som har skjert av seg en arm eller bein, hva er det som driver seg, liksom? Og så får vi vite at det er jo dør bak her. Ja. For det var bare en vegg foran. Aha. Og på den døra så henger da det skiltet der, Ja. henger her, nummeret der, og nøkkelen henger på baksida. Ja. Det er sånn. Spiserommet til offiserer og underoffiserer. Jeg synes det er ganske fascinerende at snekkeren som har blendet dette her, har latt det henge. Ja. For han har jo faktisk også tatt seg bry med å høvle ned kanten her for å få det til å bli slett, men den lar han henge. Ja. Jo. Det gjorde som han fikk beskjed om. Ja. Og det var litt moro da. Da jeg kom hit, jeg har vært her i en mannsalder snart, i 2010. Ja. Noe av det første jeg blir presentert er en faksimile fra Porsgrunn avis. Ja vel. Eller hva det heter for noe, det er en Porsgrunnsblad. Hvor det er en kar som, han har bygd en modell av Blücher. En 1-100 modell. Og jeg bare, den må jo hit. Ja. Men jeg har ikke råd å kjøpe den. Nei. Den er jo havdyr. Så jeg tenker meg som så at ok, jeg må ta kontakt med vedkommende og så få låne den, få deponert den ut. For det er jo her han skal være. Han skal ikke stå på en peishylle et eller annet sted. Men før jeg kommer så langt, så får vi en henvendelse fra presidentskapet på Stortinget. Så lurer på om vi har lyst til å motta en gave. Det er klart, når Stortingets presidentskap ringer, så sier de ikke nei. Nei. Så ja, selvfølgelig. Og da har de bestemt seg for å kjøpe modellen og donere den hit. Gave fra Stortinget i 2010. Ja. Så stortingspresidenten selv var her og avduket modellen. Det flyet der må ha hatt en eller annen utskytings... Ja, han står jo på en katapult. Ja, ikke sant? Så det er Så katapult. du vrir den ut ifra skuta, skyter ut flyet, og så du skal lande, så du lander jo på sjøen. Ja, ikke Og så sant? blir du Og heist heiserne. ombord med de, det er derfor du har kraner på hver side. Ja. Men det her er altså ingeniørens tegning, utregning om Chetén. Det er en av tegningene vi har. Altså, dette her er fra 1867. Hvor Chetén går, altså fra Fergestad til Småskjær, Småskjær til Oscarsborg. Og han går i en vinkel rett og slett for å bruke minst mulig stein. Ja. Så den oppsøker grunt vann. Ja. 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 Men jeg leste at det er 30 meter på det dypeste. Ja, det er nok det. Det er jo her hvor det er dypest. Det var naturlig å legge en åpning der også, da. Ja, det er klart, men den er jo ikke mer enn 10 meter bred, 5 meter dyp, så Nei, det er jo begrenset hvor mye stein som forsvinner. Ja, det var ikke. Jeg har sagt den er altså 45 grader, 2 favner på toppen. Ja. Og det er altså beregnet 57 260 kubikkfavner med stein. Og det mener jeg er ca. 360 000 kubikkmeter. Det er ganske mye. Ja, det er jo mulig å forestille. Det er noen som påstår at Chetén ble bygd om vinteren. Ja. At de la stein på isen, og så at den
bare droppet gjennom isen og smelta, det er feil. Ja, da hadde det jo tatt veldig mye lengre tid. Ja, og så kan jeg bevise at det er feil. Ja. Fordi vi har lengdesnittstegning av cheten med fylningsgraden den første i hver måned. Ok. Og det viser jo helt klart at i januar, februar så er det ikke like mye fyllning som det er i mai, juni, juli. Altså på sommeren. Altså en annen historie også, som jeg har hørt, som er helt sinnssyk, det er at noen mener at det er en tunnel i cheten. Så det er mulig å gå fra Oscarsborg til Fergestad. Gjennom snittet, ja, sånn sett. Ja. Den tunnelen skulle jeg likt å se. Dette er jo Borggården. Ja. Indrefileten på festningen. Så det her spilles opera hvert år. Og også, ikke minst, Hans Majestet Kongens Garde. Er vi så heldige å få på besøk en gang i året. Med en konsert her med gardemusikken, og så etterpå en drilloppvisning med hele kompaniet ute på festningsplassen. Fantastisk opplevelse. Det svinger da. Det svinger da. Absolutt. Nå ser du også tårnet da, det som er igjen av tårnet vårt. I 1940 så ble jo festningen bomba i 10 timer. Ja. Og det ramlet jo ned bomber her også. Senest i 95 så ble det jo funnet en udetonert flybombe i Borggården. Ja. Vi ser jo fortsatt merker etter bombinga, spesielt på granitten rundt bugangen der. Ja. Selvfølgelig masse teglstein som hadde skader, men det må jeg bytte ut. Ja. Litt verre å bytte ut granitten i veggen. Ja, det er klart det. Jeg spurte, for det var veldig mange bomber som ikke detonerte. Ja. Det lå jo bomber rett utenfor dører hvor folk hadde gjemt seg inne, og de detonerte ikke. Jeg spurte en flyver om det, som han sa sannsynligvis så har de flydd for lavt. Ja. Så at bombene har ikke fått flyvetid til å bli armert før de treffer bakken. Nei, riktig. Og når ikke de er armert før de treffer, så armeres de aldri. Nei. Jeg sier at de armeres jo, men hvis ikke du sparker bort igjen, så... Ja, du trenger det, ja. Dette bygget klarte seg godt i 1940. Ja. Det ble ikke truffet under bombinga. Det landet en bombe mellom bygget og fjellet. Inne der så var det en minekontrollstasjon hvor det var et tynn tredør ut. Og da de åpnet døra så lå det altså en udetonert bombe rett på utsida. Men heldigvis så gikk den ikke av. Hvis den hadde gått av? Da hadde vi mistet de som var inne. Ja. Garantert. Det hadde et bombenedslag omtrent der hvor kanonen står. Men det har ikke gått utover selve bygget. Det ikke. Oscarsborg leverer. Ja. Deilig spisested. Havna er nydelig. Det eneste ikke jeg har sjekket ut nå er badetemperaturen her. Ja, men det kommer vel det også. Det skal vi ikke se bort fra. Men først må vi få lov å si tusen takk til kommandanten Grimstad. Virkelig. Grimstad, for en omvisning. Bare hyggelig. Ja. Veldig flott. Ja. Kjære deg, tusen takk skal du ha. Vi kommer tilbake. Gjør det. Sånn jeg forstår det, så vil du at det skal være liv her, så vi kan vel invitere alle andre også. Absolutt. Ja. Så hyggelig. Bare å komme. Vi føler oss veldig velkommen, i hvert fall. Ja. Så bra. Setter vi pris på. Okay. Ha en god høst på Oscarsborg. Takk, i like måte. Takk for det. Vi skal da på kino og vinne og se filmen. Ja, så bra. Ja. Og så husk, ikke seil over cheten hvis du stikker mer enn en meter. Veldig godt tips. Her kommer det en som er stolt. Ja, se hva jeg har fått. Eller vi har fått. Hva sa du nå? Se hva vi har fått. Altså. Hæ? Det er fantastisk. Nydelig. Sånn er det å få en kommandant til kompis. Ja. Er det noe brennmanet da? Ikke noe brennmanet? Ingen brennmaneter. Du holder den? Jeg holder den. Ja. Hæ? Hva sier du om temperaturer og slikt? Jeg tror vi er på 14 da. 14? Kanskje 13. Ok. Ja, det var faktisk litt.
Vi skal legge fra etter et fantastisk opphold. Der er verdens beste matros. Da begynner vi foran, tar de tingene som er fra land først. Og så kommer vi ombord, og så tar vi bak til slutt. Ja. Hallo, hallo. Hello. Der var vi, vet du. Så bra. Do you copy? Hei, Kopi. Siste tøvet går nå, Ok. så nå er vi fri. Ja. Tusen takk for her. Det var en fin plass, og vi kommer tilbake. Der er spiseriet. Spiseriet skal servere pizza i kveld også. Du må si ifra når du er ferdig ute. Det var en fantastisk opplevelse. Det var kjempefint her.